all the way back to the store. Går det bra? Deilig! Å, fy faen, gutta! Stå en mål! Øska sa for kampen 1-0! Yes! Faen. Det var OK kamp i hvert, det er det som er greit. Vi skal ikke juble for mye. Ta det rolig. Elisaberg. Hvor føles det bra, ass? Ja. Han er glad for det. Eller ja, Marco, how does it feel? Det er deilig! Det er ikke først, dusje, spise, så litt i helvete min. Det føles bra. Ja, jævlig. Sånn, det er deilig!